sammen, det er meg Jenny. Om ikke så veldig lenge er det Halloween. Jeg elsker så skumle overnaturlige hendelser. Jeg har laget en hel video om mine egne overnaturlige hendelser. Jeg kan linke videoen nede i infoboksen. By the way, du ser denne videoen her på ditt helt eget ansvar. Hvis du ikke liker sånne ting eller blir lett redd, så kan du bare klikke ut. I dag så skal jeg snakke om en film som heter Veronica. Jeg tror det uttales Veronica, men jeg kommer bare til å si Veronica. Den kom ut i 2017. Og det med denne filmen er at historien, det deler historien som er ekte. Så filmen er basert på en ekte historie. Jeg skal fortelle hva filmen handler om, og så skal jeg til slutt fortelle hvilke deler det er som er ekte. I filmen følger vi en tenåring som heter Veronica. Alt dette her er i Spania i Madrid i 1991. Moren til Veronica jobbet i en bar og var der veldig ofte. Faren hadde gått bort, så Veronica måtte passe på sine tre yngre søsken. Jeg vil bare nevne at hun gikk på en katolskole, for det er kinda relevant. Dagen det var solformørkelse, så skulle alle lærerne og elevene se på solen. Men Veronica og to av vennene hennes, Rosa og Diana, gikk ned i kjelleren på skolen for å teste ut et Ouija-brett. Kjapt forklart til de som ikke vet hva det er for noe. Ouija-brett er et brett med bokstaver. Man kan bruke det for å tilkalle eller snakke med åndeverden. Veronica hadde lyst til å tilkalle faren sin, og vennen Diane hadde lyst til å tilkalle sin tidligere avdøde kjæreste. Brettet svarte med en gang. Da trakk Rose og Diane hånden vekk fra glasset siden det ble så varmt. I akkurat det samme øyeblikket så solen kom fram, siden det var solformørkelse, knuste glasset som var oppe på Ouija-brettet, og det kuttet hånden til Veronica, eller fingeren, og så begynte Veronica skriker som om det var en demon som hadde possesset henne. Så besvimte hun og våknet opp hos helsesøsteren. Etter denne hendelsen så ville ikke vennene hennes være med henne lenger. Og Veronica begynte å oppleve flere merkelige ting. Sånn som når hun spiste, så var det noe som at noen holdt hånden hennes igjen, så hun fikk ikke til å spise. Hun hadde rare klore og bitmerker på kroppen sin, og så hørte hun rare lyder i huset og sånn. Så bestemmer hun seg for å gå tilbake til kjelleren, men så blir hun forfølgt. Og det er en da en blind nonne som jobber på skolen, som alle elevene kaller for Sister Death. Og noen begynner ganske skummelt å fortelle at den ond sjel som har satt seg fast i henne, og derfor må hun passe på sine yngre søsken. Veronica hører på det Sister Death sier, så hun tegner sånn beskyttende vikingsymboler for å henge opp i leiligheten deres. Det skjedde veldig mye rare ting om nettene, men jeg kan ikke forklare alt sammen. Når de holdt på med Ouija-brett i starten av filmen, så fikk ikke de sagt ha det. Og jeg har lest ganske mye på Ouija-brett, og jeg vet at det er veldig viktig å si ha det. Hvis ikke, så har du åpnet den spirituelle verdenen. Så hun har lyst til å ha enda en sånn Ouija-session for å kunne si ha det, men de vennene ville jo ikke snakke med henne, så hun fikk sine tre yngre søsken med på det. Og by the way, denne kvelden så jobbet moren. Hun jobbet jo veldig ofte. Så under denne Ouija-sessionen så fikk den yngste og eneste broren jobben med å tegne flere av de vikingsymbolene for å hjelpe å holde dæmonene unna. Men så han på feil side og tegnte et symbol for påkallelse og ikke det symbolet for å holde dæmonene vekk. Når de holdt på med Ouija-brettet så nektet dæmonen og forlate. Så ringer Veronica politiet, hun får de to søstrene sine ut av bygningen mens Antonita stekte inne. Og så går hun inn igjen og bla bla bla, og så ser hun seg selv i speilet og ser en dæmon. Så gjennom hele tiden så har hun vært possesset av en dæmon fra det første skriket til nå. Og så har hun lyst til å ende hele greien og tenker å kutte sin egen hals, men det får sånn lov til av dæmonen. Og så når politiet kommer inn og skal ta hånd om hele saken, så ligger Veronica sånn som det her. Det er på en måte en usynlig force som holder hun oppe før hun besvimer. Senere kom en politimann eller detektiv inn for å se på hele området. Og så ser han at et bilde av Veronica brenner, og like etter så døde hun. Det er deler av filmen som er ekte. De har jo obviously dratt på veldig mye for å gjøre det om til en film. Det gjør jo de alltid. I den ekte historien så er det en jente som heter Estefania som plutselig døde i august 1991. Alt dette skjedde også i Madrid. I den ekte historien så tok Estefania og vennen hennes, et Ouija-brett, og prøvde å tilkalle Estefana sin ene venn, sin døde kjæreste. Så fikk de svar på Ouija-brettet, men det kom inn en lærer og avbrøt, så de fikk ikke sagt ha det. Og de som holdt på med Ouija-brettet sammen med Estefania, synes de så en slags merkelig røyk kom ut av munnen og nesen hennes. Over 6 måneder så sleit Estefania med at hun besvimte veldig mye, og at hun hallusinerte. Av og til friket hun helt ut og kjeftet på søskene sine. Så sa hun til foreldrene sine at hun så onde skygger gå forbi døren hennes om natten. Foreldrene hennes tok hun til flere leger, men de kunne ikke finne noe som var galt med henne. Noen få måneder etter det så døde hun, og etter det så var foreldrene veldig plaget med overnaturlige hendelser. Så her er noe foreldrene
sal. Døra smalt igjen, de så merkelige skygger rundt omkring, og med ingen forklaring uansett hva, bilder av datteren deres begynte bare å brenne. Og så cirka litt over ett år sa moren dette. I felt a pressure on top of me, but there was no one around. I then felt a pair of hands grab my feet, and then grab my hand. Etter den hendelsen så bestemte de seg for å ringe politiet. I en dokumentarfilm fra 2012 så røpte en politimann, Josie Pedro Negri. Han røpte i hvert fall hvor forferdelig familien hadde hatt det. Her er det han sa. Det var et lite rom med twin beds. Faren fortalte oss at noen ganger når han og den lille sønnen han satt på sengen, ble sønnen løftet opp i luften og kastet opp i den andre sengen. Politimannen satt seg på det samme soverommet for å se om noe kom til å skje. Han hørte et forferdelig skrik bak han som kom fra en balkong. Han løp ut, men det hadde ikke skjedd noe. Ikke engang en stein hadde falt. Ingenting. Klokken var 02:30 på natten, og det var mange forferdelige lyder. Han gikk inn på det rommet, der det var lyder, og la merke til at det hang en stor crucifix. Det er et kors. Og oppå det korset så hang det flere små kors. Men få minutter etterpå så var korset skrudd opp ned og de små var falt på gulvet. På døren så hadde det hengt en plakat, og der var det masse kloremerker som det virket som at noen hadde prøvd å klore seg inn i døren. Og så flyttet familien ut etter det. Det var da den historien jeg hadde tenkt å fortelle i dag. Jeg har ikke gjort noe sånn som dette her før, så jeg håper dere likte denne videoen. Så snakkes vi i min neste. Ha det bra!